I februar 2015 skjer det utrolige. Skjeggestadbrua kollapser. Heldigvis uten at noen blir skadet. Droneselskapet Orbiton blir tilkalt for å undersøke tilstanden til brua. Den store fordelen der var jo at vi kunne bevege oss inn i fareområder uten å risikere menneskeliv. Årsaken til kollapsen var et leirras etter grunnarbeid i nærleiken. Bruken av fjernstyrte dronefly har gitt mer smak for Statens vegvesen. Som et prøveprosjekt skal de fra nå av bruke droner for å utføre årlige inspeksjoner på over 80 bruer på Østlandet. Vi bruker droner fordi vi på den måten kan inspisere brua uten å forstyrre trafikken. Ofte så forstyrrer vi trafikken når vi må inn med en lastebil eller annet utstyr for å komme til. Med dronen så har vi muligheten til å fly langs med konstruksjonen og under, og på den måten skaffe oss en oversikt over skadeomfanget. Det er et oktakopter, så den kan se både rett ned og rett opp. Dette er en betongbro, da ser vi på sprekkdannelser i betongen, på lagerne på søylene, rekkverk og innfestinger til for eksempel lysmaster og andre visuelle skader. Årlige bruinspeksjoner er avgjørende for å oppdage skader på et tidlig tidspunkt. Konstruksjonene er jo fra noen dager gamle til over 100 år gamle, så det varierer jo i hvilken tilstand de er. Er brua åpen for trafikk, så er den trygg. Blir prøveprosjektet vellykka, kan det bety mange nye oppdrag for selskap som Orbiton. Det er veldig gøy for oss å få den første statlige dronekontrakten. Det er klart det er kjempeviktig, og også muligheten til å jobbe sammen med Vegvesenet og utvikle protokoller for inspeksjon. Kjempespennende for oss.